De sier vi må pålette olje her ute. For verden trenger olje, og vi fisker om å ha diesel til motorer. Vel, nå er det ikke så mye han trenger den her, han går jo bare på en cylinder. Det var ikke med cylinder å få tak i da jeg kjøpte den her. De sier vi må pålette olje for å øke statens inntekt. Det er jo bare ufri med de her pengene. Kramme lever hvis man bruker for mye oljepeng. Og enda mer kramme hvis vi bruker for lite. Hvis vi hadde bare kunnet poppe opp denne olje her og... Ja, ikke brukt den. Det er ikke sant den. Men jeg hadde jo i påkommende tilfelle. Men da må hun vel, da kan hun vel bare ligge så godt ligge der hun ligger. Hun er vel så sikkert sånn som vin eller heimlaget likør. Hun begynner vel ikke verre med årene. Ja, hvis det skulle bli oljeboring her ute, så må bare jeg legge om drekta. Da skal jeg tilby kjasken om et eier legen til oljevernberedskapet. Men det må jo bli en tålmodighetsprøve det her, og gå på land der og vent kanskje i årevis og i utblåsen. Og der skal jeg laste ombordet i lensa, så jeg kanskje ikke er ferdig en gang. Og så skal jeg nå tromme tilbake til Laukvik. Dere skjønner, innen den tid så er jo sikkert olja seggen forbi her, og langt inn i, og kanskje helt inn i Dalsmarska. Og hvordan skal det da gå med han Frank og Bjarne, som kanskje akkurat da er der på kyrfesken? Og så er denne ventingen her, på en eventuelt utblåsning. Hva man skal leve av? Nei, man antageligvis finner på noe slags næringsutvikling eller noe. Noe sånn som kan avløse de her fiskeriene. Ja, et forslag kunne jo kanskje være å få revet de yngehester og selge til turister. Men det er jo kanskje ikke så lønnsomt det, eller det er jo nok revet fra før. Ja, både iblant turisterne og iblant de fastboende. Nå er det altså så lei ut av denne forurensningen med de her såkalte forurensningskontorene. Blommet av atmosfæren går jo i luks til helvete. Det er mitt rimeste første for å se her. Det vi har vekst av burska og tomater på bjørska. Og hva de da skal selge på oppdarske? Hæ? Nei, her! Her! Her må det for lenge ikke! Are you so sure of my life? As we always I know cash, cash, I Hello.
kiosken, min vann. Jeg trenger ikke olje. Det beste var